Alle har vi vel hatt en drøm om å være en stjerne på pophimmelen, men svært få av oss går hardt ut I jakten på denne drømmen. Hva det egentlig som skal til? Og det for sent å starte jakten når du har passert 30 og ikke sunget en strofe I hele ditt liv? Dette jakten på sommerhitten. Lars I Holmestrand, hvor han skal møte Arnstein Rock Øverland, som skal være mentoren hans gjennom prosjektet. God dag. Oi, God dag. Ja, det var deg, ja. Det Arnstein. Arnstein Rock Øverland, begynner med. Jeg kom jo her som en eller annen som ikke kan noe som helst, og bare, nei, jeg vil lage sommerhit. Det kom en kar her og lurte på om han kunne lage en sommerhit, og så da måtte jeg få meg masse informasjon om han først, altså. Så det var spennende. Kan du synge? Jeg aner ikke, men... Ja, nei, eller vet ikke. Jeg går for vet ikke. Kan man sette den midt mellom vet ikke og nei? For jeg regner med at det nei. Ja, da får vi sjekke ut det. Mm. Du nervøs? Jeg typen som vanligvis ikke med å synge bursdagssanger en gang, med mindre jeg har fått I meg noen øl, fordi at jeg ikke liker å synge foran mennesker. Så ja, jeg veldig nervøs. Du nervøs. Når han kommer opp hit, så må han jo tåle å bli tatt litt på alvor, og han blir tatt dønn på alvor. Det er ikke noe tull. Altså, alt håp ikke ut enda. Nei da, det ikke. Nei. Fordi at punkt 1, kan du synge, det vet ikke jeg noen ting om enda. Så det skal vi sjekke ut. Beatles har du hørt om. Ja. No. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Bra! And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Hva refrenget? Let it be, let it be. Let it be, let it be. Whisper words of wisdom. Let it be. Blir fotografen og ler? Jeg hadde håpet han hadde synget bedre. Jeg må innrømme det. Huffa meg. Du medlem av statskirka? Jeg har vel ikke meldt meg ut. Nei, da du medlem av statskirka. Og det bra, for det jeg også. Og nå skal vi synge en sang som heter Halleluja. I've heard there was a secret chord that David played and pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? Hvor fint det like this, the fourth and fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. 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 Ja, det var vel, vel egentlig bare å folde hendene og si, be en stille bøntord her om at dette her kommer til å gå bra, for det var veldig, der rotet han fælt. Halleluja. Var litt kjapp den siste omgjengen. Litt... Har du dårlig tid? Nei, litt luft. Vi bytte tonart. I heard there was a secret chord that David played and pleased the Lord. Ja, for nå også bommer du på hoppkanten. Ja, det her sleit jeg med. Ja, det gjorde du. Så det her var ikke så bra. Nei. Det var ikke, den testen var litt sånn, bomma du litt grovt på. Ah. Det prosjektet her skal ikke falle på at jeg ikke tør eller gidder å legge ned den innsatsen som jeg trenger for å få det I mål. Da hadde det bare vært idiotisk av meg å begi meg ut på dette. Så får jeg prøve å overraske den til neste gang med at han skal sitte igjen her og tenke at, vet du hva? Lars har trent. Ja, men bra, men da lurer jeg på hva slags låttype. Hva passer deg? Det ble på en måte bare den låta jeg hadde hørt mest på de siste dagene.
Ja, altså det Olly Murs med Troublemaker. Ja. Som jeg synes i hvert fall det en veldig kul låt, og jeg kunne godt tenkt meg å lage noe sånt. Da hører jeg på den. Troublemaker. The troublemaker girl. You had me hooked again from the minute you sat down. Dette her, altså jeg kan jo ingenting om stemmekontroll og sånne ting. Dette her greit å synge til? Veldig usikker. Ah. Altså jeg tenkte først og fremst at det var en bra låt, men jeg var veldig skeptisk fordi at den liksom, dette Lars? Skal jeg coache Lars på en sommerhit, så må vi tenke litt mer. Jeg var veldig usikker. Pass liksom en, liksom for å stille et sånt motspørsmål, bøkken sommerlåt, ikke det liksom, det Vestfold sommer, tresnekka som sklir utover fjorden? Jeg har ikke noe behov for at det skal være helt der. Jeg kan tenke meg at det på engelsk, og at det ja, det skal ikke være en sånn Odd Børresen sommerlåt, ikke sant? Det skal være en partylåt på sommeren. Mm. Akkurat, ja. Mens Arnstein grubler på låtvalget, velger han å sende Lars til sangpedagog. Hei, hei! Hei, velkommen! Jo, takk! Hei, Lars! Kjøsint. Hyggelig! Vær så god! Jo, takk! Ja, han har jo sagt at han vil synge en sommerhit. Så jeg hadde jo forventning om at han kanskje skulle klare å treffe toner og ha en idé om hvordan han skulle synge. Så har du sunget noen skalaøvelser? Jeg har prøvd i hvert fall, sammen med Arnstein. Ja, og det gikk bra, eller? Det gikk vel ikke sånn veldig bra, tror jeg. Nei, vi prøver, og så ser vi. Jeg vet jo at jeg er på totalt ukjent grunn. Ja, det hadde sine sider. Det hadde sine sider. Men jeg oppdaget ganske fort at han er ganske på scratch. Vet du hva som skjedde nå når du skulle synge den? Så ble du så veldig opptatt av de tonene og at du skulle synge. Så plutselig så var hele pusten borte og den der avslappet kjeven og alt. Du ble veldig bekymret. Ja, for jeg altså strekt også visste jeg jo ikke hva jeg skulle gjøre. Nei. Men for å synge på A, det er vanskelig å synge på A. Det er ikke så lett å synge på A. Vi prøver en gang til. Ja. Og så du begynner her. Og så puster du inn gjennom nesa ned. Og så gjesper litt, og så det var jo 1000 ganger bedre. Men det er jo positivt. Ja, veldig bra. Det var læringskurven som var sånn. Jeg har truffet to i mitt liv som jeg absolutt ikke har kommet noen vei med å treffe tonene. Alle de andre har hatt mulighet til å skjønne hva de skulle gjøre for å treffe. De hører når de gjør feil. Og Lars hører når han gjør feil, men han gjør ofte feil, så han trenger å høre mye musikk. Han trenger å øve seg på å treffe tonen, og han trenger å synge masse. Ok. Ok. Ja, men så bra. Jeg har vel egentlig mer troa nå enn før jeg kom hit, fordi at for det første så har jeg fått vite at mest sannsynlig så er jeg ikke tonedøv. Og det er jo i det hele tatt bedre enn det jeg var redd for en stund. Jeg tror jeg skal kunne klare å lære å synge noenlunde. Jeg skal ikke stå på innsatsen i hvert fall. Lars har fått en telefon fra Arnstein om at kompet til sommerhiten er ferdig. Uten helt å vite hva et komp er, drar han umiddelbart til Studio 1915. Vi har jo tenkt på det låtvalget ditt. Ja, Troublemaker. Troublemaker, som du liksom må lage en låt rundt. Det konseptet, det har vi ikke noe tro på. De mente jo det, at låta ikke passet for meg i det hele tatt. Han har passert 30, og vi synes det skal være litt mer
Jeg litt mer tyngde I låta. Om det her blir en sommerhit eller ikke, det vet vi jo ikke. Det du som skal synge, så det det største spørsmålet seg da, om du vil funke. Så nå har vi laget kompe. Og det sånn man gjør ofte i musikkverdenen da, i popverdenen, at man lager et fett komp, en fet beat, og så lager man melodilinja etterpå, så vi har ikke laget noen melodi enda, men vi har laget kompe. Det skal være litt sånn koringer. Du, ba-da-da, du, litt koringer. Du, du, da, di, da, da, du. Så skal du synge her da. Noe sånt, og aner ikke jeg. På engelsk. Ja. Så kommer refrenget her. Those were the summer Ja, de hadde gått en helt annen vei enn det jeg hadde sett for meg til å begynne med. Harmonier jo også noe som veldig viktig for en fin låt. Og I en sommerlåt så kan det være fint å bruke mye av de samme harmoniene. Lett å kjenne igjen, ikke sant? Så. Og så kan det være fint å bruke de samme harmoniene på verset, som på refrenget, for da blir det en sånn trygghet. Mm. Man får ikke det harmoniske løftet I refrenget, men det skaper trygghet. Mm. Og lett å kjenne seg igjen, og folk kan kjenne igjen låta lett. Noe sånt nå. Noe sånt nå, altså det... Hva tror du? Vet du, jeg nesten litt skremt, for at akkurat nå så ble det her fryktelig ekte. Ja, så bra. Ja. Jeg får nå høre at det er en låt, og det blir en låt, men vi har ikke liksom satt melodilinja, for alt det jeg sang nå, det bare fant jeg på nå. Så vi har ikke liksom, men det skal vi jo da velge, en fin melodilinje. Jeg har veldig trua på låta, så det som da det store spørsmålet om jeg har trua på Lars. I neste episode av Sommerhitten. Teksten og melodien nå på plass, og Lars går I studio for første gang. Hvordan vil dette gå? Arnstein viser oss hvordan man kan rette opp sure toner. Og reggae-artisten Jabaman, kjent for monsterhiten One More Time, kommer for å spice opp låta. Følg med I neste episode av Sommerhiten.